Da ble det deg, Helge, som tok den sure, litt sure åttendeplassen. Fortell meg litt om finalebordet. Ja. Fikk ikke så mye spots, følte jeg. Kom jo en shortest. Skjøv S-dame på Vaka sin kongedame. Så vant Vaka. Det er ikke stort å melde. Jeg spilte nesten ingen hender. Visste jeg kom en shortest og var nødt til å doble på et eller annet tidspunkt. Så, sånn er det. Sånn er det. Hvilke forventninger hadde du når du satt deg ned og spilte main event for 5 dager siden? Nei, da var det ikke stort. Jeg håpet å komme til dag 2. Så det var et sykt bra resultat. Jeg kjempefornøyd. Det har du all grunn til å være. Skal du spille noe mer under dette NM her? Ja, godt spørsmål. Er det ikke Turbo? Er kanskje fortsatt åpen for egg? Kanskje Turbo. Ja, mulig. Uansett, så det er et fantastisk resultat. Nummer 8 av 750 spillere. Så det kan man jo ikke annet enn å bare ta seg katten for uansett. Så gratulerer så masse med et fantastisk fint resultat, og lykke til videre. Tusen hjertelig.